Den nye tommelen har vist at jeg er ikke et røvhul. Jeg har tenkt å jobbe med språkbarriere. Du snakker jo bare dansk. Ja. Kjempefint. Greit. Dritt. Og så iklærer du det her latterlige kostyme. Så elsker de deg. Så spiser de i hånden. Kom så, lille nordmann. Kom så. Kom da, kom da. Kom så, kom så. Jeg var ikke klar over at du kjente kronprinsen. Hvem? Kronprinsen.